Det travle dager om dagen. Ja, det det. Vårene har akkurat begynt, og det fått sådd nå 70 mål med vårvete her nå. Så da det I gang. Og planen videre for kvelden? Nei, nå skal jeg ned til en nabo og leie så der. Med erter og havre og grassfrø. Som skal sås der. Nå vi jo I Stange Vestbygd, og du ser jo hjem herfra. Fortell litt om bruket du oppvokst på. Nei, jeg kommer da fra Helga, midt I Mjøsa I Ringsaker. Det fra en gård der vi har mjølkeproduksjon og litt korn, samt litt stikkløkk. Og på den gården her vi står nå, en gård jeg har begynt å få pakte på 300 dekar med korn. Hva bakgrunnen for å drive egen jord? Nei, det jo jævlig artig. Det jo, det jo ikke noe som artigere enn å drive med landbruk. Så det må man jo bare inn I. Det har jeg vært interessert ifra jeg har... Fra jeg var liten, så da må man gripe muligheten. Men ved siden av denne kjøringen og traktorhåndteringen, så det en annen jobb som venter også. Ja, jeg jobber I fjøsystemer som selger, på inndørs mekanisering der. Samt at jeg student til Blæstad, eller blir ferdig nå da. Det ikke så mye rart I at du driver å løpe litt mellom traktorer og... Nei, det blir jo noen travle dager, så det må flyge litt. Fortell litt, du kjører en såmaskin som etter no-till-prinsippet, altså en direkte såmaskin. Hva bakgrunnen for en sånn investering? Bakgrunnen, det var vel at jeg fattet først interessen for direkte såing, og syntes det var kjempemoro. Og det hadde vi interesse av hjemme også. Og det var ingen såmaskiner I nærmiljøet som vi kunne leie inn som hadde det prinsippet her. Og både på gården hjemme så leide vi inn all såkraft, og da var det et vindu for meg at jeg kunne kjøpe såmaskin og så hjemme, samt ta på meg litt leiekjøring da, med det. Så ambisjonen for areal du skal så med denne maskinen her? Nei, I fjor så sådde jeg 3000 mål, men det får vi, jeg håper å ligge på en 1500 mål I år, ja. Inklusiv eget areal da, som jeg legger opp til. Så det alltid fra bearbeidet jord til direkte, og det jo en no-till-maskin, men den jo veldig allsidig. Den jo. For her I dag så det jo sådd I bearbeidet jord, hvordan fungerer det? Nei, det kan være litt knot I starten med å stille inn maskina for å så I bearbeidet jord. Med tanke på trykk på labber, arbeidsdybder og den slags. Men han fungerer egentlig veldig, veldig fint til det. Jeg må si det. Det krever litt, det stiller et litt høyere krav til bearbeiding før, at det slett og fint da, kontra I maskinen med skålseksjon foran. Ja, for her det ingen jordarbeiding. Nei, her det jo bare såorganet som med, som jobber og sår og legger gjødsel og frø I samme labb. Den skåla her det som skjærer opp furen til der frøet skal ligge. Ved siden av den så ligger eller dybdehjulet. Det stiller du enkelt med den her. Inni her så får du sålabben som ligger helt inntil skåla. Og så der slippes frø ut. Og rett bak her så det presshjul som går inni den eller som går ned I den oppskjærte fura som sørger for at alt såkorn og gjødsel blir da liggende helt I bånden av den I den oppskjærte fura. Bak så det et skrått presshjul, eller lokkehjul da, som sørger for at den oppskjærte fura blir lokka igjen. Og den går an å stille forskjellig trykk på da, med hjelp av den fjæra her, utifra om det ja, hvilken type underlag du har da. Følger terrenget?
Nei, det den føler terrenget kjempegodt. Det hvis den stiller riktig trykk I forhånd til underlag på labba, så følger den kjempefint. Følger om det stor søkk eller om det veldig mye forskjellig I terrenget. Da. Den følger godt. Så når du nevner labbtrykk, hva det erfaringene dine har vært? Altså, når du trenger høyt labbtrykk? Nei, når jeg sår direkte eng, spesielt litt der det tørt, da trenger den høyt labbtrykk, Jørn. Men ellers så har egentlig kunsten vært å slippe opp, eller liksom tørre å kjøre med lite nok labbtrykk da. For da et inntrykk av at da lokker såfura, den oppskjerte såfura best. Når du finner det sweet spotet da. Litt rundt kjørehastighet, det lønner seg ikke å kjøre for fort heller. Nei, jeg har prøvd dette et år, og da har jeg finnet ut det at å kjøre for fort så kan det være litt vanskelig for maskinen å få lokka fura skikkelig. Så derfor I direkte så ligger jeg bare på 7 kilometer for at sårgan skal få tid nok til å, eller at den skal utføre alt bra nok da med å lokke. Og her som du kjører I bearbeidet jord, så kjører du litt fortere, eller? Ja, her kan jeg ligge på en par-tre kilometer fortere, sånn 9-10 kilometer. For da har du jo ikke det problemet med at den skal lokke I åpna fyr I løs jord. Hvordan synes du oppspiringen har vært etter denne maskinen? Nei, det har vært veldig fint. Jeg var veldig spent den første uka etter jeg hadde sådd, men det kom jo opp kjempegrønt og fint. Nei, det var bare fin oppspiring etter den, uansett hvor jeg hadde kjørt egentlig. I fjor var det en veldig fin sesong også da, så det... Det har vært en tøff vinter, men bak oss her så det jo, du ser halmstubben, men jaggu det grønt bak her også. Ja, her det direkte sådd I Antarka høstvete, rett I byggstubb. Sådde det I månedsskiftet september-august. Det ble en veldig lang høst, så det var to soppbehandlinger på den. En I månedsskiftet oktober-november, og en så sent som 27. november. Så for å få sikret soppsprøytinga. Og foreløpig så ser det ut til å egentlig klart seg, så det ser lovende ut. Og det også veite du sår her, har sådd her I dag? Ja, vårveite. Betong vårveite, klasse 2. Som en ny sort nå. På markedet. Så dette jo første avataren her I Innlandet, hvordan har interessen rundt den vært? Nei, det har egentlig vært ganske mye interesse rundt den. Jeg har jo vært på mange forskjellige såoppdrag, både store og små. Og mange som har vært interessert I maskinen og spør etter den, og det jo veldig moro det. Så ja. Dette jo en 4 meter såmaskin. Hva kapasiteten du oppnår når du kjører med dette? Nei, på litt gode dager... Så kjører den 300-350 mål om så 350 mål om dagen har jeg gjort. Og da har det vært på forskjellige variasjoner skifter og mer direkte og da kjører jeg 7 km I timen. Så det god kapasitet på. Og så det du legger opp kjøringen når du kommer på et skifte, du kjører rundt og så det noe GPS-styring etter hvert eller? Ja, fra og med år så har vi fått et GPS-system som tillater at vi kan kjøre vendetegn til slutt. Så da det å kjøre en runde rundt I ytterkanten først for å markere jordet. Og så det å begynne å kjøre inn I jordet og så ta vendetegn til slutt da, for å pakke litt eller for å få mindre pakking på det sådde arealet. Det det som egentlig blir lagt opp.
jo godt I gang med vårene, og sånn ser framdriften ut videre nå. Nei, nå det, nå jeg stort sett ferdig på eget areal, og da det å ta på seg det som av leiekjøring som jeg har fått av henvendelser hittil. Da. Og så det ferdig. Og hvordan det du skjøtter en veitåker gjennom sesongen for å få en god avling? Nei, det jo å følge opp godt med både stråforkorting og soppbehandling, samt riktig, riktig gjørsling til riktig tid. Så det jo det første sesongen, så jeg har veldig mye å lære igjen da. Da. Så det, men det vel de... Det jo, ja. Det spennende, et spennende år da. Ja, det blir et veldig spennende år, så jeg kommer vel til å lære mye på godt og vondt sikkert. Bra, lykke til! Jo, tusen takk!